Jeg heter Lasse. Det er jeg som er deres vert i dag, og med meg har jeg mine venner og kolleger. Jeg kan ta og begynne med deg, Grim. Hallo, Grim. Hallo, Lasse. Det er du som er mannen bak kontrollen i dag. Det er du som kommer til å vise oss your mad gaming skills. Så ja. Når noe går galt, så er det så klart deg vi skiller på, og vi gleder oss allerede. Ja, nei, det, jeg skal ødelegge alt for alle. Det er min plan. Ja, men det er fint å høre. Vi har også med oss Helene. God dag, Helene. Hello, man. Helene er vår store leder i spillteamet, så hun sitter så klart på med all kunnskapen. Og alt det vi gjør her i dag vil jo så klart hun evaluere veldig, veldig hardt og bestemme oss for om vi fortjener å leve forbi helgen eller ikke. Så her, yeah. vi må virkelig passe på her. Ja, yeah, så det er do or die nå. Ja, absolutt. Nå har dere hørt det her. Hvis dere ikke ser oss på mandag, så vet dere at resultatet ikke var godt nok. Vi har også med oss Jeanette. Før sending fant vi ut at hun er åpenbart Sankt Jeanette. Grim har en egen lite alter til henne. Hyggelig at du er med oss, Jeanette. Jo, hyggelig å være her. Ta fri fra all hyggelig som kommer mot meg. Ja, men det er bra. Tanken med denne strømmen er at vi har jo lenge lekt med tanken om å kunne bruke livestream og videoinnhold generelt som en plattform for å kunne formidle deler av spillsamlingen. For vi har jo en haug med spill i biblioteket, både til spill i biblioteket og til hjemlån, som vi egentlig føler får mye mindre bruk enn det fortjener. Ikke fordi det er lite bruk, men fordi det fortjener så mye mer. Spill er jo det gøyeste medieuttrykket som er i biblioteket, synes nå jeg i hvert fall. Her, her. Det vi skal gjøre, det er bra å få litt støtte her. Jeg synes resten av dere også burde komme her med applaus og greier til den, altså. Det vi skal gjøre i denne livestream- og VOD-serien nå, planen er også å legge dette ut på YouTube i ettertid. Men det vi skal gjøre er at vi går inn på et spill som vi har i samlingen vår, som vi ikke nødvendigvis har fått spilt. Og så skal vi da spille da den første timen av spillet og se da hva vår opplevelse er. Jeg kan ta først gåst gjennom med dere hva dere vet om dette spillet. Nå er det jo The Surge 2 jeg ser på skjermen her. Grim, er du kjent i det hele tatt med dette spillet her? Ikke egentlig. Jeg mener og erindrer at noen har snakket om at The Surge er en slags Dark Souls i en science fiction setting. Men utenom det så vet jeg ingenting om det. Nei, hva med deg da, Helene? Har du hørt noe om dette? Jeg føler at jeg har sett logoen der før, men jeg kan ikke huske hvor og hvorfor, så nei. Da er jo dette et lite mysterium, men hva med deg, Jeanette? Dette her, er du mer informert enn våre kollegaer så langt? Jeg er nok dessverre ikke det, men jeg blir jo veldig interessert av det som Grim stier da, hvis det er Dark Souls i sci-fi-versjon. Dark Souls er jo kjempegøy, synes jeg i hvert fall, men jeg vet heller ingenting om dette her, så dette her, hvordan spillet har kommet under radaren min, jeg vet ikke. Altså, Dark Souls er jeg jo glad i. Kanskje det er at science fiction spiller ikke nødvendigvis det jeg spiller mest av, så har jeg kanskje bare filtret det ut. Men vi får nå se i dag om filteret mitt egentlig bør byttes ut, eller hva greien er. Vær så god, Grim, du får ta og sette i gang spillet du, og så kan vi se hva som skjer her. Ja. Ja, riktig. Searching for saved data. Ja, vi sneik oss jo innom på å kikke litt på spillet før strømmen begynte her nå, fordi vi måtte jo finne ut om ting smelter maskinen til Grim eller ikke. Men det virker som om det bør fungere. Ja. Og at lyden er sånn noenlunde. Hva om maskiner var pure? En basic universal concept. Bra, close wipe! Morals, destiny. Yet because they are created by humans, inheriting all their countless imperfections, how could machines prøver å være stille under cutscenes. Men det er ikke alltid så lett. Det er ikke alltid de like gripende, sånn sett. Det ser jo veldig, veldig fint ut så langt, og dette her kunne jo vært fra en moderne film. Ja. Masse moderne spill har jo gjerne den effekten på oss nå. Nå er vi plutselig inn i neonverden, ser det ut som. Oi. Da blir han ufrivillig teleportert i Star Trek-universet. Er dette en blanding mellom et Boeing 747 og en sånn der spacepod-greie? Hvem vet? Vi er i hvert fall i Jericho City, hvor enn det er. Dette er jo The Surge 2.
Så det er åpenbart det kommet et spill før dette, men det har jeg heller ikke hørt om. Så jeg tror jeg må ta og ta i bruk Google-fuen min om en stund og finne ut hva dette er for noe, hvis det er appellerende. Jeg er helt enig med den stemmen i bakgrunnen din der, Grim. Sorry. Vi sitter jo her på hjemmekontoret alle sammen, så det blir jo så klart noen forstyrrende elementer i bakgrunnen i nyhånd for oss alle. Det er jo egentlig kjempekult nå. Nå under nedstengningen, under koronanedstengningen, så er jo det kjipt at siden den vanlige arbeidsdagen blir begrenset på mange måter. Men for oss, vi har jo fått mulighet til å prøve ting som vi har lekt med så lenge. Så det er jo kjempekult å endelig ha denne muligheten å faktisk kunne formidle spillsamlingen i biblioteket på denne måten. For det er jo noe som vi har hatt lyst til å gjøre, men det er veldig, veldig vanskelig å komme seg unna altså andre arbeidsoppgaver. Fordi spillteamet, vi har jo ikke så, vi er ikke ansatt bare for å jobbe med spill, vi er jo ansatt i biblioteket som sin helhet. Men nå som vi faktisk sitter på hjemmekontor, så har vi mer mulighet til å prioritere på en annen måte, og det er kjempekult. Så det er i hvert fall noe positivt som kommer ut av dette da. Men nå er vi inne i, du har jo ganske mye customization-muligheter, ser jeg. Ja, jeg skulle si at vi er inne i noe annet positivt, og det er Create Your Character, som er muligens noe av det viktigste vi kommer til å gjøre i dag. Ja, det første ser ut som om at vi kan velge en eller annen form for rolle her da, om vi skal være en corporate middle manager, former arms smuggler, Creo certified field technician, Creo certified heavy operator, search and rescue officer, eller en mining Mars veteran. Heavy operations er jo alltid noe jeg liker å gå for. Jeg ser nå at jeg føler kanskje at hvis vi visste noe om det første Surge-spillet, så kanskje disse tingene ville gitt mer mening. Ja, det er jo ingen kontekst i å fortolke dette her i øyeblikket. Nei. Altså, vi vet at du er i science-fiction-verden, og det er åpenbart noen som har drevet gruvedre på Mars, men det er egentlig det eneste jeg har forstått så langt. Jeg ville nok sannsynligvis bare ha trykket på randomize face. Oi, grønt hår, ja! Det var mye freshe hårfarger der, altså. Og så hadde jeg bare hoppet. Jeg hadde nok bare hoppet over resten av dette, hvis ikke det var for dere. Men jeg ser for meg at noen av dere kanskje har litt mer tanker om character creation, sånn som du var inne på, Helena. Er det noe av dine favoritter? Grim, du trenger ikke å si noe av det. Du kan si at Helena kommer til å få store problemer hvis vi ikke gjør noe. Vi skal ikke være så gammel. Altså, hun har jobbet lenge. Hva er problemet med gamle karakterer nå? Jeg synes jeg er ganske sånn ageism-opp lenge her, altså. Det er helt greit, det står jeg inne på. Jeg vil gjøre hun litt yngre. Er du fornøyd, Jeanette? Ja, det er greit. Og disse her er... Men for å sette, altså, jeg liker også å bruke veldig, veldig mye tid på å lage karakterer som jeg synes er enten gøye og interessante, eller som jeg synes er kul. Og det kan man bruke veldig, veldig, veldig mye tid på. Men for vi skal oppleve litt mer enn character generation i dette spillet i løpet av denne timen, så tror jeg egentlig vi begynner å gå gjennom den litt raskere. Ok, da. Men jeg gir i hvert fall tommel opp for character creation. Ja, du virker veldig glad i character creation, Helene. Er det noe du vanligvis bruker mye tid på i sånne spill når du får mulighet? Altså, du skal se når jeg starter opp et nytt Skyrim-spill, du. Ja, det går mye tid. Det er sånn, hvis jeg bruker mods i et spill, så er det 90% av tiden har med utseende å gjøre. Ja, da er det jo forhåpentligvis noe å glede seg til i når Elder Scrolls 6 kommer en eller annen gang om 17 år. Så vil du forhåpentligvis da være med utdypet karaktergenerering. Skyrim har jo så klart et ganske arkaisk system nå, hvis man tenker på umoddet. Så endringene som da kommer til det nye vil jo bli spennende å se hva de faktisk gjør, om de fokuserer på den typen ting. Yeah. Bethesda har jo en historie om å fokusere på rare ting, så vi får se hva som skjer. Ja, det blir spennende. Hva er det du har på armene for noe? Er du... Det er bling, ser du vel? High life. Kanskje det er sånn der defibrillator-saker? Ja! Du er du en lege? Er det det som kluer?
ser mer ut som en pasient, da, hvis jeg skulle gjette at... Kanskje det en eller annen type sånn der... Kanskje en eller annen type sånn der... kanskje du er fanget i det? The handcuffs, på en eller annen måte. Jeg er veldig glad at vår seer Clawswipe er helt vekk. Men det er jo viktig, spesielt i rollespill, at man har en karakter man kan identifisere seg med. Altså, ja, det, altså, det er jo ofte tanken om at first person kontra third person. First person spill, så har jo man ofte liksom, ok, da får du opplevelsen selv, så du lever deg mer inn i. Mens i third person så lever du gjennom en annen person som du ikke nødvendigvis identifiserer med deg selv. Samtidig er det jo gøy til å kunne se kule karakterer som opplever ting da. Og hele greien skal jo liksom være en sånn der... Oi, her var det slik. Hele greien skal jo liksom være at du får med deg en opplevelse, ikke nødvendigvis din egen opplevelse. Du er i et eller annet fengsel, altså. Nei, tror jeg. Jeg får et lite inntrykk her, altså. Jeg vet ikke om det er de oransje draktene, eller... Oi! Det er veldig sint. Men det er jo kun du som har disse her punching glovesene, da, så det er jo åpenbart noe spesielt med deg her. Ja... Det... Kan du utdype deg grepet? Jeg hørte et ja der. Nei, tydeligvis da. Jeg spiller som Danny-karakteren You are too weak. Ja, takk da, spill. Det er kjøkket at... Du skulle ikke skippe du skulle ikke skippe til chest day. Åja, oh, det der, ja. Kanskje du må knuse vinduet? Jeg ville jo sagt at spillet fikk veldig mange tomler opp hvis det faktisk var en faktor, at, at hvis du tar den agen lengre opp, jo svakere blir du. Ja, men smartere hvis det kommer inn på et annet tidspunkt. Visere. Ja, det blir jo interessant. Jeg skal si at jeg har ikke blitt hverken smartere eller visere etter hvert jeg har blitt eldre. Uff da. Men det er kanskje bare meg. Har dere fått noen gode startups når dere har blitt eldre? Jeg bare humor. Jeg tar det som et nei. Altså, det er karismaen som går opp, altså. Ok. Mens alt annet går ned. Det er jo derfor man trenger litervis med kaffe hver dag for i det hele tatt å være våken. I alle fall for min egen del. Nå er du glad i kaffe, Helene? Jeg drikker kaffe. Konstant? Nei. Nei, nå er ikke du gammel nok enda. Hva med deg, Jeanette? Du er jo kanskje allerede gått forbi det menneskelige stadiet med din helgenposisjon. Trenger du ikke kaffe, du? Det er det eneste jeg fortsatt trenger. Så det er liksom din livsmelk, det er kaffe igjen? Ja. Hva med deg, Grim? Trenger du kaffe igjen, eller er det nok med et par katteklor for å holde deg i gang? Nei, altså, jeg er ekte helter, drikker jobber litt, jeg må, altså. Jeg vet ikke hva mer jeg kan si. Det er en hot take og et interessant perspektiv som jeg ikke hadde tenkt på. Jeg skal ta og internalisere det og se hva jeg synes. Det virker som om publikummen er helt enig om at Roma er litt av gode greier. Hva synes du om spillet så langt? Hvordan styres det? Føler du at kontrollene responderer på en måte du forventer? Eller er det litt clunky eller hva? Det er litt... Jeg vet ikke. Det er litt for tidlig å si. Ja. Du har litt lite muligheter for øyeblikket, kanskje. Du kan liksom slå folk med de der defibrillatorene dine. Defibrillator? Hva er det heter? Ok, nå åpnet jeg døren til der jeg kom ut fra i sted, som ikke hjelper meg med å komme meg inn hverken her eller der. Kan du plukke opp denne? Nei. Jeg føler ikke du har fått noen særlige indikasjoner på hva greien er, altså hva du skal gjøre så langt. Det som har sluppet deg inn i verden, og så... Skal du begynne å bokse med folk? Ja, men ikke det... Ja, ikke det er veldig Dark Souls, da. Jo, oh, det er sant. Det er sant. Jeg har jo tenkt å si at ikke det er sånn virkelig at det fungerer, oi. Ja, det er sant. Oi, han så slem ut. Virkeligheten er jo egentlig bare en improvisasjonsøvelse, det er helt sant. Oi. Oi, oi, oi. Altså,
Jeg ser at det er noe av og til som blir forskjellige kroppsdeler highlightet. Ja. Så det kan hende et sånt her retargeting-system der du kan daske de i beina eller armene eller andre kroppsdeler som ikke nødvendigvis liker å få oppmerksomhet. Ja, nei, det er... Jeg har sånn stamina-bar, sak. Hva fikk du? Oh. Jeg ser at noen har kommentert meg at this is Space Souls. Og det er jo også det inntrykket, eller det dere hadde fått. Jeg har jo... Jeg må jo se mer før jeg kan evaluere dette. Det må gjennom saksbehandlingen. Ja, rett og slett. Det må gjennom byråkratiet. Man er jo tross alt ansatt i kommunen her. Sant. Tross alt. Oi, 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 nei! Som jeg nevnte sist, vi burde skaffe en death counter og ha det nede i hjørnet. Det er Grim, ned på listen. Ja, det er Grim som er mannen bak kontrollen her i dag. Så all elendig spilling er det så klart han sin skyld. Det er ikke alle her i spillteamet som... vi er ikke like balansert når det kommer til spilleregenskaper, dessverre. Ja, og jeg noterer jo selvfølgelig dette ned. Ja, men dette her er jo... Jeg har vertikale attacks, og jeg har horisontale attacks. Og jeg har fyren som jeg nettopp slåss mot. Oi! Oi! Og det, han har en sånn dings! Hva er det der for et våpen? Er det et våpen, eller er det bare en stang, tenker dere? En stang, det er noe improvisert. Det er veldig dårlig... opplegg. Kan du crouche? Var det det du gjorde nå? Kan du ikke crouche? Der er den igjen. Oi, jeg tar mye skade. Det kan være at crouche er noe vi må lære oss. Oi, for en skade. Ok, han der er litt beefy, altså. Ja, jeg må bare ikke bli tuffet til det hele tatt. Attack your enemy's unarmored head. Han har ikke tenkt på det der at Yoda har på masse rustning eller sånn beskyttelse, men hodet. Mm. Men det er jo den typiske greien i spillet, altså bad guys, kule bad guys har ikke hjelm på seg. Gotta show off my bald head. Yes. Clawswipe har i chatten blitt utnevnt til death count bot. Det er bra. Ja, så vi er på to. Ja, ok. Men nå er jeg klar. Nå vet jeg hvordan spillet bruker. Ja, dette var bare oppvarmingen. Nå kan du spille. Nå er du 100% på plass. Ja, nå er det first try. Det er nesten her. Har dere spilt... jeg kan begynne med deg, Jeanette. Har du spilt noe særlig Dark Souls-spill stedet tilsvarende? Nei, ikke mye. Men litt grann. Liker det veldig godt, men det er vanskelig. Ja, det er ofte det. Ja, det er vel det som er greien med de spillene, at de er ganske vanskelige. Ja, men, ja de krever i hvert fall en høy mengde gjentagelse, eller tålmodighet for gjentagende innhold. Ja, å lære seg hvordan den og den, det og det monsteret funker. Hva med deg, Helene? Dette her Dark Souls-aktige spill, når du spiller noe særlig? Jeg har jo sagt en gang før at jeg ikke legger ikke skjul på at jeg setter gjerne spillvanskeligheten på easy, fordi at jeg er mer et historiespiller enn å lære meg alle de korrekte mekanikkene på den måten. Da, så nei. Jeg ser, Grim, at nå har du med vilje tapt så mye helst som mulig for å liksom øke spenningen her. For nå, liksom, nå gjør du det perfekt, for nå er det som one hit, one kill her. Spennende taktikk. Ja. Og dere hører fra stillheten til Grim at nå er han 100% i focused gamer mode. Yes! Come on, come on. Har du klart å funne ut, har du funnet ut his pattern? Ja. Åh! Oi, oi, oi! Jeg hadde forventet at han skulle ta liv av deg til slutten der. Ja, jeg tror vi ingen av oss hadde så veldig mye tro på det greia, but good job! First try! Jeg har alltid tro på deg. Det blir veldig spennende å se hvor tid du får litt health opp igjen. Ja, det er... En halv bar.
Jeg ser du fremdeles dessverre er alt for svak, så du må gjøre noe, du må begynne å gjøre noen push-ups, tenker jeg. Too weak. Get down and on the floor. Jeg føler det var jo en sånn helsesak nede i den andre etasjen her. Altså hvis jeg går ned, inn der og ned, så finner jeg en sånn helsesak, men det er jo tilfeldigvis da, sannsynligvis ikke tilgjengelig akkurat nå, av en eller annen grunn. Men du fikk jo et nøkkelkort fra han der slemmingen nå da, og det var jo et sted tidligere som måtte låses opp. Så kanskje spillet er, altså, level-designet er så sirkulært at du går tilbake til gamle områder på nytt igjen. Det er jo igjen en veldig tråd med Dark Souls også. Once you strap it on, it'll melt your molecules in a flash. Officer Johnson. Metamorphosis is so seamless, you'll neither know nor care which functions are still performed. Dette er ikke en edderkopp, eller hva? Ingen sak. Jeg tenker at dette her er jo... Dette her er jo den kjipeste... Den kjipeste prosjekteringen liksom, av fremtidig healthcare, liksom de der robotarmene og sånt. Jeg vil aldri ha lyst til å legge meg inn i en sånn maskin som det der. Føler dere det... Føler du, Helene, at det er litt sånn... Litt overskridende at man bruker sånn teknologi, eller så får deg at det er en naturlig ting som vi kommer opp til å ende opp i? Jeg reagerte mer på at vi stolte på denne maskinen umiddelbart. Bare la oss under kniven. Ja. Vet ikke hva man kommer ut som etterpå. Nei, det var det. Altså, du vet ikke hva som skjer nå. Men jeg regner med at... jeg regner med at nå skal vi kunne åpne disse dørene. Akkurat det jeg skulle til å si. Hvis man er heldig, så har vi i hvert fall de hadde dyttet inn et par sprøyter på rette steder, sånn at musklene er litt større igjen. Husk barn, dette er bare et spill. Spis grønnsaker når dere så ikke bruker narkotika. Gode råd, Lasse. Gode råd. Yes. Og spesielt nå under koronanedstegningen, husk å gjøre leksene deres. True, true. Åja, ja, se, dette her er en sånn Praise the Sun-sak. Er det et smilefjes? Ja, et smilefjes. Da står det Extra Radiation. Lovende. Alt et godt tegn. Åja, så de tagsene her, fungerer de liksom som Blood Splatter i Dark Souls, at det er noe greier som blir lagt av fra andre karakterer, eller andre spillere? Ser sånn ut. Skal jeg ta her i butikk? Det var egentlig litt forstyrrende. Kan jeg slå de av, kanskje? Så i dette spillet så gjør man... you don't do drugs, you do radiation. Det er vel sånn som med Spider-Man, at hvis du blir bitt av en radioaktiv edderkopp, så får du superkrefter. Sånn er det bare. Hva har denne personen blitt bitt av, da? Et eller annet som gir han defibrillatorer på hendene. Ja, en lege. Litt av en lege. Ok, nå blir ikke jeg forstyrret av folk som bare legger ut ting og ting. Hint. Radioaktiv scenario. Oi, har du fått deg rustning nå? Du ser jo litt rød ut. Ja, jeg har på meg noen klær i det minste. Jeg kan... Change. Mm. Altså, du ser ut som du er ganske hardt slående, men jeg savner våpen, altså. Men det får jeg sikkert, altså. Det som jeg synes er veldig gøy med Dark Souls-serien og Souls generelt, er jo altså... Spillstilen endres mye avhengig av hva våpen du velger å bruke, fordi de har jo sine egne animasjoner og så videre. Har dere noen særlige preferanser på hva våpen dere bruker i Souls-spillene? Du har jo spilt til Lich, Jeanette. Hva tenker du? Nei. Jeg egentlig ikke. Altså, jeg har ikke spilt det så mye at jeg har sånn... Jeg foretrekker det. Du tar det første og største beste våpenet. Ja. Du har fått et spørsmål, Grim. Hvorfor spiller du med to stiftemaskiner som våpen? Nei, altså... Mamma som mamma. Det er bare... Stiftemaskiner kan funke fint i. If you know how to use them. Yeah.
Ja, kanskje det. Du er ikke i et fengsel, du er ikke på et sykehus. Du er rett og slett en kontorarbeider som er litt lei. Det treffer for nært, Lasse. Det kan ikke gå der. Det... Nei, jeg forstår noen tanker kan være for mørke akkurat nå i denne situasjonen. Men nå var du blitt sterk nok til å åpne døren, da. Ja. Er det fordi doktoren, robotdoktoren, masserte musklene dine på rett måte? Er det det som var klue her? Ja, jeg fikk jo noen klær på meg, så kanskje det var det jeg tenkte. Nei, jeg fikk jo... Du følte litt for exposed i den der sykehus... Jeg tror jeg også hadde følt meg litt bedre hvis jeg hadde fått klær på meg inne på et sykehus der folk prøvde å ta livet av meg. Ja, dere så jo også på den sykehusdrakten du hadde på deg siden, altså det var jo den klassiske drakten med åpent på ryggen, så klart. Han endte jo ganske strategisk, ikke så veldig langt ned på ryggen da, men det var jo typisk at du var i en eller annen sånn operasjonsdrakt eller noe. Det ser jo ut som en altså, hadde man løpt rundt med en sånn der rumpenbar outfit hele dagen, da ville jeg nok ikke nødvendigvis kunne ytet på maksimal kapabilitet, altså. I hvert fall ikke jeg personlig, det er noe som... Jeg har fått sånn exoskeleton også her, så det er jo sikkert det som har skjedd. Ja. Det, ja. Keep, ok. Så, og så åpner denne døren her, den som var der i sted. Ja, da er du jo stor og sterk. Jeg mister ikke, hva er det? Oi, hun kaster stein på meg. Slår du sterk, hardere enn tidligere, eller skaden er mye det samme? Jeg har komboer nå. Så skaden er mye det samme, men jeg kan gå inn i sånne der animasjoner der... Det er utrolig frustrerende å bli treffet av en stein. Nei, altså, hva kan slå stiftemaskinen? Jo, det er stein. Oi, det er stein, stiftemaskinpapir. Det er nye versjon. Trenger åpenbart papir for å vinne mot disse her, altså. Ja. Men stiftemaskinen vinner over papiret, det er sant, så. Ja. Dismiss, oi. Jeg så at jeg fikk, når jeg slo de ned til langt nok, lite nok liv, så fikk jeg sånn der prompt om å trykke firkant over hodet de, så da får jeg sikkert sånn der kill animation eller noe sånt. Sånn der finishing blow. Yes. Ja. Hvorfor får jeg opp en sånn firkant? Jeg trykker på den firkanten. Hva er det som du spiller? Det går bra. Ja, nei, jeg så den indikasjonen jeg også, men kanskje det, Gud vet. Oh yeah. Oi! Stay vigilant, stay strong, but most importantly, stay inside. Det er som de snakker til oss gjennom spillet. Det er det, jeg kjenner det. Jeg skulle til å si at du har valgt et veldig... Aktuelt spill, tydeligvis. Mm-hmm. Ja, nå skal det sies, altså, jeg vet ikke hvordan det er hos dere. Jeg vet, Javel Jeanette, du bor jo på et mer utsatt område. Men for oss andre så er det ikke så mye folk som løper rundt i gatene, og blodet som spruter og så videre akkurat her. Oi! Hva skjedde der? Jeg kan blokke spesifikke veier. Det er liksom For Honor for de som har spilt det. Ja, ok. Ja, bare stå og vente på at du skal... Ja, det er en hyggelig bandit. Ja. Det ser ut som du er tom for stammen akkurat nå, da. Ja, oi. Hvor skal far, da? Kom an. Just calm down. Klart det er første gangen, ja, men... tre andre gangene så vondt jeg har hørt. Det ser ut som det er et eller annet retningbasert pareringssystem, så da er det jo sikkert timing og den type ting man trenger. Det er jo... Litt mer interessant enn det klassiske Dark Souls-systemet, som bare enten block eller dodge, eller denne repost-funksjonen, som er litt wonky. Hei, jeg er litt usikker på hvordan jeg får batterier. Jeg tror det er noe jeg får når jeg angriper ting. Ja, jeg ser at det er noe som charger opp nå. Oi, det kan jeg bruke for å heale, og det er jo ganske nice. Sånn, jeg liker veldig godt sånne mekanikker der, og der du blir liksom oppfordret til å gjøre mye for å få ting som hjelper deg.
sånn at, i stedet for at det oppfordrer til veldig defensivt gameplay. Så nå er jeg nødt for å kunne få heale uten å gå være med en sånn stasjon, så må jeg da aktivt angripe folk og... Ja, nå ser jeg at Bibliogames spurte oss hvordan vi synes dette i forhold til eneren. Nå har jo ingen av oss spilt eneren. Så vurderingen er jo at dette her er... det må stå på sine egne bein, rett og slett. Nå er det noen i chatten eller noen som ser på som har spilt noen av disse search-spillene. Så gjerne kom med litt tanker hva dere tenker. Siden ingen av oss har noe erfaring med denne serien. Inn i disse spillene her, så har vi i hvert fall noen inntrykk av spillet før, sånn som forrige gang da vi spilte Lego The Hobbit. Vi kjenner jo Hobbiten, vi har jo sett Lego-spill før, men her er det jo, er vi helt blanke. Og det er jo en spennende situasjon å være i, for da vet man ingenting hva man forventer. Eller man har ingen forventninger, egentlig. Oi, men nå har du fått ikke et våpen forresten. Hvor tid skjedde det? Nei, jeg kuttet armen av den ene personen som var smått, og så stod det at jeg kunne... Nei, det er sant! Nei, det har fortjent det. Det kan ikke komme her, vet du. Da får du armen kuttet av. Og da kunne jeg plukke opp våpenet, sånn at jeg hadde gjort det. Så spillet belønnet meg med mutilations. Det fører til våpen, tydeligvis. X to sprint. Hei. Jeg har også plukket opp et par implants. Men jeg vet ikke hva det gjør. Jeg har bare trykket på equip. Oi. Det er veldig tregt våpen dette her. Ja, det er veldig dreit opp på en måte. Åh. Oi, ja, Discord. La meg prøve å gå inn og ut av Discord her. Tekniske problemer på biblioteket spillet. Det forklarer jo da hvorfor det bare er min stemme som er igjen her. Men det ser ut som det er Discord som er problemet. Jeg er nå inne igjen i kanalen som viser hva jeg kan. Men det er et spørsmål om hva som er... Om de faktisk har muligheter til å dukke opp igjen. Jeg liker godt dette våpenet. Det var utrolig tregt, så jeg vet ikke hvor nyttig det egentlig er. Men siden jeg har blåst opp forskjellige ting tidligere, så kan jeg i det minste løpe rett til neste sted. Åh, der er det sånn. Det ser ut som jeg vet også gir meg... Så lenge jeg parrier riktig her, så får jeg ganske mye skade, ser ut som. Oh my god! Hører dere noe? Nå kommer du tilbake, altså. Ja, der var det endelig okay. Tilbake, altså. Tilbake nå. Ja. Der har vi den digitale virkeligheten. Her sitter jeg og skryter om hvor fint det er å kunne prøve nye ting. Og så går alt sammen av dundas på den måten. Men det er jo også en del av den digitale hverdagen. Men nå ser det ut som Grim har fått lov til å møte en stor ny slemming her. Og han har en...
Vel, hvis du har sprøyteskrekk, er nok denne personen ikke den beste bossen for deg. For det ser ut som han har en stor sprøytebarmen der. Har du mange gøye minner fra sprøytetiden på barneskolen, Helene? Sprøytetiden på barneskolen? Jeg er ikke helt sikker på hva du prøver å si her. Når du sier det på den måten, så synes jeg det er helt annet. Nå tenkte jeg så klar på stivkrampen og BCG-en og så videre. Jeg vet ikke hva andre ting dere gjorde på deres ungdomsskole. Don't do drugs, kids! Nei, for det var jo sprøyteskrekk, det var jo altså alltid en ting liksom. Å nei, jeg vil ikke ta sprøyten, husker jeg mye folk lagde for meg selv. Så var det jo bare et stikk. Det var jo ikke mye greier. Det er ubehagelig, men det var ikke noe mer. Men jeg vet at noen så var det virkelig... virkelig en stor greie. Altså, føler dere at dere er i et trygt forum dere kan snakke om sånne ting om? Eller er det litt for personlig dette her, kanskje? Jeg kan si... ja, unnskyld. En av mine klassekamerater fikk noen sånn dårlig reaksjon på BCG-en, så etter vi hadde kommet inn i klasserommet igjen, en halvtime siden etterpå eller noe sånt, så falt han om og bare besvimte, liksom. Oi! Ja, det var sikkert... hadde alle tatt den, eller var det fortsatt noen som skulle ta den? Stakkars! For det er jo... Jeg husker når vi skulle ta BCG, så var det en sånn skrekk-greie, der alle grudde seg. Og alle som hadde tatt den fortalte grufulle ting som skjedde på det helsepersonkontoret. Ja, jeg husker alltid liksom, dette er den ondeste sprøyten noen gang, det er så kjipt, altså det var jo så mye syting og klaging. Får ikke løfte armen. Ja, så det var jo sånn at de bygget veldig mye hyper opp rundt det. Og da fikk jo folk til å grue seg i mange år i fremveien. Men heldigvis, for min egen opplevelse i hvert fall, så var jo det var jo ikke noe særlig problematisk. Ja, jeg begynte å... Omnisyn kommer med et tips her med at hvis du trykker på sirkel, så kan du heale BTW. Jeg vet ikke ja. Om du... Jeg har ikke tenkt på å gjøre det i kamp. Det var jo i tutorial i stedet. Ja, nå har jo du full helse for en eller annen rar grunn. Det er nesten som om du klarer å følge kontrollen i spillet. Slow motion. Bang! Oi, ja, men det der var noe unødvendig. Hvordan... Ok. Hvordan klarte du å slå hodet av han med den dingsen der? Altså, jeg føler jo kanskje at spørsmålet egentlig bør være hvordan klarer du ikke å slå over hodet til noen med en sånn dings? Poenget med det er at du slår hodet av, altså, i stedet for å knuse det. Ja, altså, jeg tenker også det evige spørsmålet. Hvorfor tok du hjelmen av det avkuttede hodet? Ja, det er jo logisk. Du vil jo bruke hjelmen, for den er god. Altså, den upgrade, du loter jo alltid likende. Dette er 100% naturlig. Jeg stiller fortsatt spørsmål med deg. Nå har man at visse deler av dette spillet tar og defy common logics, men... Det er jo så klart veldig uvanlig for spill at de har sin egen spilllogikk. De pleier jo å følge den virkelige verden, ikke sant? Oi! Speaking of den virkelige verden, det der er jo sånn man ser i hagen hele tiden. Hva er det der? Ikke det er ikke alle sånn i hagen, Lasse. Så tror du må ringe til noen. Helst Mulder and Scully. Ja, jeg får litt sånn der kontroll-vibber akkurat nå. Du trenger ikke være bekymret for hagen min. Jeg har en robot som klipper han, i teorien. I teorien. Ja, jeg har ikke sett han i år så langt. Det er ikke jeg som styrer han. Alle husene i rekken der har spleiset på en. Jeg håper han går om dagen, for at det går an om natten. Så tar de veldig ofte livet av pinnsvin og sånne ting. Ja, jeg har fått med meg den, så det har vi har snakket med dem om det. Men jeg håper ikke den går i morgen, for i morgen er det jo 1. mai. Og da har vi fritak fra jobben, fordi vi skal gå i tog for arbeidersaken. Så du skal ta med deg gressklipperen i toget? Jeg burde kanskje gitt den en liten fane eller et banner eller noe, så kanskje. Arbeider tross alt den også. Jeg vil jo helst ikke at han skal jobbe i morgen, da. Ja, det er det jeg... Ja, Clawswipe er på samme bølgelengde her. Det burde også gjelde for robotene.
Hva er deres planer for 1. mai nå? Hva med deg, Grim? Du er jo en... Du er jo glad i arbeiderkampen. Planen... Du hører så rart ut, du er glad i arbeiderkampen, du. Nei, det er jo også plott mot kapitalismen, selvfølgelig, som vanlig. Men det er jo en daglig kamp, tenker jeg. Så du føler at du driver, du kjemper for arbeidernes rettigheter hver dag, så sånn sett vil alt være som vanlig? Ja, det er... Vi må finne ut hva det skal her. Oi. Ja, vi får vel heller la deg styre spillet, siden det krever nok mye av deg. Det er nok, Jeanette. Har du tenkt å gå rundt i stuen med banner og synge kampsanger? Jepp. Du har allerede banneret klart, håper jeg? Ja, ja. Det lagde jeg for 2 uker siden. Ja, nei, jeg har vel ikke vært så super. Grim er nok veldig skuffet over at jeg ikke er så aktiv som det han er, da. Men, ja. Det blir nok sove til jeg våkner, det er jo det jeg gleder meg mest til på hver eneste dag jeg ikke skal på jobb. Ja, det er absolutt det beste delen, er jo at man har mulighet til å sove den lille timen ekstra som man ellers heller ville brukt på pendling til jobb. Så det setter jo jeg veldig pris på. Ja. Men du, Helene, du er klar til å stå på terrassen og synge internasjonal i morgen? Så klart. Ja, det er bra. Nå kan vi ta det tostemt der hos dere. Ja, jeg skal ta og kjenne noe med robot-gressklipper. Jeg skal passe på at den får gå i tog også. Mm. Ja, men det er bra å høre. Oi, hva er det som skjedde nå? Var du ferdig med første brett? Jeg er just det. Praise the sun! Har du kommet deg ut? Oi, oi, oi. Har vi solbriller da? Nå er du litt mer en sånn futuristisk... futuristisk kampitby. Smør på flask og så videre. Sjekk den blekspruten da, eller... Oi! Hva tror du den blekspruten heter, Grim? Det vet jeg ikke. Blekspruten er det beste blekspruten-navnet du får tak i. Så noe annet ville jo vært en tragedie. Ja. Jeg ser at bestemor-skills i chatten er helt enig med din fortolkning der. Hva med deg, Jeanette? Har du noen sterke formeninger om hva blekspruten heter? Altså, en eller annen merkelig grunn så var det første navnet som slo meg var Eyjolf, men det er sikkert ikke det. Det tyder jeg på. Det var veldig sjokkerende i så fall. Eyjolf var jo et veldig, veldig logisk navn å tenke at den blekspruten er. Du har vel sterke meninger om blekspruter, Helene. Hva har du å dele her? Nei, altså du vet, husker jeg ikke om det er blekksprut, altså om det er octopus eller squid, som på japansk heter taco. Taco? Ja. Så jeg har veldig lyst til å gi navnet taco. Ja, ok. Men snakker vi nå om D&D-termen Twitter om glass 0, eller snakker vi nå om den meksikanske grønnsaks- og kjøttretten? Nei, vi snakker om taco på japansk. Da snakker vi om den meksikanske retten. Det er konklusjonen. Har dere noen gang spist sjømatstaco forresten, spikinger? Nei, jeg har ikke gjort det. Har du gjort det? Nei, på ingen måte. Men jeg tenker det må jo være en greie. Det finnes jo så mye greier når man har dratt. Hvorfor er det ikke sushi-kjøkken mellom liksom, de japanske sushi-kjøkkene og de meksikanske taco-kjøkkene? Hvorfor har vi ikke sett dette enda? Er dette den naturlige videreutviklingen av gatemat? Du vet, det finnes sikkert i USA. Men det forventer jeg ikke. Kanskje på grensen, kanskje på grensen. Kanskje de har noe der. Men nå, når dere ser da, når dere kommer ut av koronanedstegningen, og du åpner opp restauranter rundt hele landet med fusion, sushi og taco-restauranter, så vet dere hvor de fikk ideen. Takk sushi. Ja, da vet vi det. Ja, du har nok rett der, best om et skills, at det er nok noen assosiasjoner innenfor hele tematikken der også. Men det er jo egentlig bare gratis reklame, så jeg synes det kan være at det ikke blir overraskende om vi plutselig får fisketaco-restauranter rundt omkring i hele landet. Nå, etter sommerferien kanskje, vi får se.
Er dette måten du annonserer gründer i denne? Jeg kan hverken bekrefte eller avkrefte noe som helst. Good to know. Men nå har du kommet deg ut av... Nå har du kommet deg ut av sykehuset, nå er du åpenbart i Streets of Rage! Her er det street fighting for alle pengene. Jeg synes ikke masse forunding. Nå har jo du spilt en stund, Grim. Hva synes du om kontrollene? Nei, jeg forstår ikke hvorfor folk sier det Dark Souls. Har du lyst til å utdype det? Nei, altså det er vanskelig. Smash dodge, smash dodge. Ja. Mm-hmm. Det var et juicy slag, altså. Oi, jeg synes ikke det er rettferdig at det er to stykker på en, altså. Jeg er enig, altså. Hadde ikke du en sånn liten dronesak med deg i sted? Jo, det er sant. Jeg må... Ja. Da er det to mot to plutselig. Use it. Use the power. Let's go. Let's go, drone kills. Oi, nå var det mye lydeffekter, legget. Det er denne lille dronen. Ja, nå var det nesten ikke rettferdig kamp lenger. Måten den bare gikk amok med å skyte. Ja, men nå er det to, altså. Så nå er det jo, mer balansert, tenker jeg. Ja, jo, jo, men dronen har en laser. Har han laser, da? Et eller annet han skyter. Ja, det har du nok rett i. Men lydeffekten minnet meg jo litt om, de der våpnene til i Half-Life 2, som de der politimenn løper rundt med. Oh. Og nå skal ikke jeg påstå at jeg er så veldig, veldig, veldig inne i teknologien i Half-Life 2-universet, men jeg tror det var et eller annet type prosjektilvåpen. Har denne distinksjonen om det er laser eller prosjektil har noe som helst å si for dere for opplevelsen av dette spillet? For eksempel Helene? Eller tenker du meg naturlig at dette her er science fiction? Da er det laser. Er det det som er konklusjonen her? Jeg tror egentlig at det er en sånn ting som jeg bare har satt inn i hodet, at ja, futuristisk science fiction, da er det laser. That's how it is. Jeg er egentlig enig med den, altså. Skal det være sci-fi, så er det like greit å kaste inn noen laser. Hvorfor ellers er det sci-fi? Hvis det bare er liksom virkelighetsnær teknologi, så kan du bare holde på cyberpunk. Cyberpunk er kult, men da er det plutselig en hel haug med sosialkommentarer som man må forholde seg til. Men da får man også lov til å bruke prosjektilvåpen. Hva med deg, Jeanette? Er du glad i laser? Oi, han der er glad i økser. Spennende. Ja, altså, er man langt inn i fremtiden en eller annen plass i Jericho, så synes jeg det skal være laser der også. Jeg er enig i dette. Altså, det virker jo veldig nåtidsnært i hele uttrykket, som hvordan bygningene ser ut, hvordan folkene går ut sitt. Altså, de har jo noen exoskeletter og greier, men du løper jo rundt og dasker dem med en klubbe. Det er jo det minst fremtidsfokuserte våpenet jeg nå har sett. Og her har du en fyr som har, ja, han har robotdrakt, men han har øks. Så jeg føler at de går glipp av noen muligheter her av å bruke liksom fremtidssettingen på en måte som appellerer til min innvendige 10-åring. Spesifikk 10-åringen. Oi, noen spør oss om vår mening mot laser versus railguns. Ja, vi kan jo begynne med deg, Helene. Hva tenker du, laser mot railguns? Skal vi begynne å definere? Altså, railguns er vel type magnetdrevne overlydshastighetsvåpen, ja, det er noe greier der. Da, altså, for å si det sånn, det er veldig lite spillespiller som har de type set. Jeg går som oftest for high fantasy, i hvert fall fantasy-type spill, så generelt er det lite lasere og railguns. Men hvis du skal ta sånn overall, så må jo jeg si at laser vinner. Hva er det du tenker, Jeanette? Er du en laser-person eller en railgun-person? Det er litt vanskelig. Altså, hvis railgun har en eller annen sånn...
hva heter det, varme sånn treffgreier, at uansett om fienden løper av X så treffer jeg, så er jo selvfølgelig Railgun som vinner hver gang. Hva heter det, sånn varme sensorer. Det er en sånn homing-skudd, det er du helt rett i. Ja, ja. Men ellers er jo laser ganske kult da. Ja, hva med deg, Grim? Har du noen sterke formeninger om Railguns versus laser? Railguns er bedre. Laser er jo sånn som vi har nå, mens Railguns, det er store saker. Altså, mener du at det objektivt vil alltid Railguns være bedre? Oi, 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 dusk! Ja, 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 det er bra. Okay. Beklager for den avbrytelsen der. Jeg mener jo at Railguns alltid vil være bedre enn laser. Oi, det var feil våpen. Jeg tenker det. Railguns, det er sånn teknologi du gjerne ser i Warhammer 40.000 med tau og andre sånne høyteknologiske raser, mens laser er det sånn som mennesker kan finne på. Ja, ok. Så når vi sier laser, så tenker du på en professor som står der med laserpeker? Noe sant? For egen del, så det eneste jeg egentlig har blitt utsatt for Railguns er jo i Quake-spillene. Det er jo så klart det er kjempegutt våpen. Og i Fallout-spillene, der alle Ghost-weapene er jo basert på Railgun-teknologi. Og de er jo kjempekule i seg selv. Men laser er jo så ikonisk. Og du har jo, altså, for eksempel i MechWarrior og så videre, så har du alle forskjellige typer av laser, så du har burst lasers, og du har pulse lasers, og så det finnes så mange variasjoner av laser. Jeg føler at laser, det er ikke bare den laserpennen du leker med katten din med. Selv om det, uansett, det er positivt i seg selv. Du kan bruke laser både til ødeleggelse og til underholdning. For noen er kanskje dette det samme, men det er ikke poenget mitt. Så selv om Railguns er veldig, veldig appellerende, så må jeg nesten gi laseren seieren her, altså. Lasse have spoken. Ja. Yes! Jeg som er laser-fan, og dere virket litt mer lunken på hele greien. Hva sier du? At vi ikke har gått rundt og tenkt på dette her hver eneste dag? Er ikke dette de viktige tankene? Oi, en person du ikke kan drepe? Jeg er like skuffet som deg, Lasse. Du kan jo få sånn at du forsøker, Grim. Jeg vet du har lyst. Jeg liker bestemorskilsen i kommentarer. Mitt navn er åpenbart Laser, Lasse. Capital A-L, capital C. Ja, det er jo sånn man skriver Laser. Det må være en Z, og helst må det være en O der inne i et eller annet sted. Kan jeg spørre deg om noe, Grim? Ja, spør meg. Hva våpen? Altså, jeg synes jeg så du synes du hadde en eller annen slags hagesaks eller noe sånt i våpensamlingen din. En vibro blade eller noe. Har du testet ut det? Eller kjører du kun denne equalizer eller hva den heter noe? Fordi den er mest effektiv. Jeg vet ikke akkurat om den er mest effektiv, men jeg kan bytte våpen, så da får vi sett noe annet. Ja. Jeg har kill counteren på nå. Jeg tror det er fem. Det var fire eller fem, ja. Jeg tror det er mye mer enn det, altså. Ja, for sånn som det fungerer i Dark Souls-spill, som vi hele tiden går tilbake og sammenligner med, fordi det er det vi har fått vite at man kan sammenligne med, er jo at altså, det er jo å finne et våpen som man føler funker for sin spillestil, og så holder man seg til det, for det meste. Så min egen svakhet der blir jo til at jeg raskt finner et våpen som er kult, og så vil jeg aldri gidde å bruke de andre våpene, fordi jeg synes dette våpenet er kult. Føler du at du har falt inn i den fellen med den der svære hammeren, den Grim? Oi! Er det felle? Ja, du går jo glipp av mye spillopplevelse siden du da begrenser deg i gåsøgne til å bare bruke det. Jeg ser jo at kanskje det kan være greit å holde seg til ting man vet. Ups. Når jeg kommer til et sånt spill som dette her, så har jeg av erfaring... Jeg vet at hvis jeg blir lurt inn i inventory-systemer og sånne ting, så ender jeg opp med å bruke alt for mye tid bare på det. Ja. Du vil heller bare spille spillopplevelsen, sånn som du får representert heller enn å måtte fikle metall og ja, sånne ting. Det er ingenting jeg misliker mer enn å så... holde på lenge inne i inventory-systemet. Så når du spiller rollespill, så det,
når du spiller rollespill, så er det altså ikke min-maksingen og bygge karakterene som er det gøye, det er liksom å spille spillet. Ja, altså storyen er jo sikkert det jeg går til da. Ja, hva synes du om storyen i dette spillet så langt? Føler du at jeg griper deg? Jeg føler ikke at jeg har fått så mye... Det er også mitt inntrykk, altså. Nei, det er en haug med folk som angriper deg. Jeg har ingen idé hvorfor de angriper deg. Og de bruker rare ting, og du er i fremtiden. Det er det jeg har fått med meg så langt. Jeg føler litt vi fortsetter i en tutorial. Ja. Men er det en unnskyldning på ikke gi oss en skikkelig fortelling? Nei, det er det jeg også tenker. Er det nok til å bare ha folk denge løst på oss? Men det er jo et sånt Dark Souls-spørsmål, sånn sett. Det er jo storyen i Dark Souls, som jo, leser du jo gjerne gjennom... altså, sånn som her, du får jo en audiolog, der det helt sikkert er noe story, men... ja. Så det er kanskje noe... Ja, det er jo sant, altså. Dark Souls typisk er jo veldig implicit historiefortelling, og det gjør han også veldig fascinerende på mange måter, fordi at du må grave fram historien fra items og fra implikasjoner fra monster og den type ting. Som betyr at hvis du er interessert i det, og hvis spillet faktisk fenger deg, så er jo det en kul måte å få historiefortelling på. Så langt har jeg ikke følt den at jeg føler ikke at dette spillet så langt fenger meg så mye at jeg har lyst til å gjøre det så langt. Nei, jeg synes den våpen, forholdsvis virker våpenutvalget relativt interessant, da. Vi valgte jo bare en spesifikk karakter uten å tenke oss så veldig mye gjennom det. Det hadde vært spennende å sette hva slags våpen vi hadde fått på. Med andre kriterier. Mm-hmm. Ja, om det er forskjellige våpner og... Ja, om det faktisk har en betydning hvilken karakter du velger, for det er jo noen spill som gir deg den muligheten til å velge type karakterer, men det har egentlig ingenting å si. Ok, skal vi si at jeg har et liv til nå? Ja, nå må du klare å runde spillet på det siste livet ditt, ellers. You bring great disgrace upon your family. Jeg ser at når jeg har targetet en karakter, så kan jeg velge liksom å targete hodet, for eksempel. Eller kan jeg velge andre deler av kroppen. Oi. Det var en perfekt parering. Så er det forskjellige fargelegginger på de der parry-indikatorene av og til. Ja. Så er det nok et eller annet sweet spot, tenker jeg. Det er nøyaktig sånn som det er i Dark Souls. Nei, ikke Dark Souls. I For Honor, faktisk. Ja. Ja, du. Som den klassiske... fra det vi har fått forklart i chatten her, så er jo historien igjen om at corporations misusing technology might be bad. Og det er vel egentlig alle science fiction-fortellinger generelt sett, som ikke fokuserer rundt kontakt med andre raser. Mm-hmm. Inn på ryggen. Er dette her litt en sånn der Death Stranding baby du har med deg? Nei. Det er virkelig ikke det, siden du... Er det dron? Ja, det er virkelig ikke at det var en Death Stranding baby med tanke på at du landet nå på ryggen. Har du, Helene, spilt Death Stranding da? Nei, jeg har ikke fått spilt det. Jeg har sett litt. Hva med deg, Jeanette? Har du spilt det? Ikke annet. Det ligger klart til å bli spilt. Ja, du har kjøpt altså, så du bare du venter på det rette øyeblikket. Mm. Rett og slett. Ja, hva med deg, Grim? Har du spilt Death Stranding da? Nei, altså, jeg er ikke så glad i Walking Simulator, så... Wow. Her har vi hot takes all day long. My lord. Det var litt av en... Jeg synes det er litt creepy at du løper rundt og bare løper hodet og armene. Sånn, når du har kappet de av, så kan du... Sparker de, sant? Ja, det er litt grann crazy, men ja. You do you. Du som person, du er jo åpenbart ganske voldelig siden du løper rundt og hogger hodet av folk med disse greiene dine. Så du er nok ikke nødvendigvis mors beste barn i forbindelsen av. Det vet du jo ikke. Du vet jo ikke om mor ønsket dette her livet på deg, altså. Det er jo sant. Det kan være at moren din også er like psyko som deg og forventet eller ønsket dette her fra deg. Ja, altså, vi vet jo så lite om historien her fra før at
Du kan ikke begynne å antyde det at mor ikke ville dette for deg. Det er sant, så egentlig kan vi egentlig sette inn den historiefortellingen vi selv ønsker i dette spillet, og allikevel få veldig, veldig mye ut av det, tenker jeg. Ja, det er det jeg tenker også. Jeg tenker også at mamma vil tenke, vi vet ingenting om de andre barna til mor. Kanskje det, vi er det beste. Ja, kanskje resten av barna faktisk er de vi slåss med her ute i gatene, rett og slett. Oi, han hadde en brandbombe. Okay, ja. Oi, han blir aggressiv. Oi, oi, oi. Jeg tror nok dette her begynner å nærme seg Grimms svanesang. Ha! Ja, no, no, no. You beat my expectations, ass. Nei, der var det nok. Der var det slutt. Stein til fjeset. Men det passer jo veldig godt med tiden, for nå er det jo egentlig... Nå har det gått en time. Ja. Så vi kan jo ta og sitte oss ned, som om vi ikke var nedsatt. Jeg kanskje skal reise meg opp når vi snakker. Husk når dere sitter hjemme på hjemmekontor, så ta og reise dere opp i ny og nettopp. Strekk ut kroppen, sånn at dere ikke blir for stillesittende hele dagen. Uansett, nå har vi jo sett Grim dø veldig mange ganger. Fordi ikke alle i spillteamet har de samme spilleregenskapene. Om det ble 7 deaths eller ikke, det vet jeg ikke. Jeg forventer at det sikkert var 70 deaths. Men vi kan si 7 siden det er du, Clawswipe, som har holdt tellingen bedre enn det resten av oss har. Men vi kan ta og begynne nå med inntrykk. Og du, Grim, du satt jo her med kontrollen der. Hva er ditt inntrykk av spillet? Mitt inntrykk av spillet? Utifra min forventning om at dette her kanskje var et slags science fiction Dark Souls. Jeg føler at de svarte til forventningen ganske bra. Pluss at jeg har aldri klart å komme meg skikkelig inn i Dark Souls-spillene, mens dette her virket lettere. Kanskje dette er noe jeg tar opp igjen senere. Så gameplayet var lettere. Det var ikke sånn at du døde med en gang, og den... Estus-flasken som du bare har x antall, eller liksom et satt antall av refills på, versus denne her batterisaken som du får mer og mer av når du angriper, sånn at du kan klare å holde livet ditt oppe, likte jeg bedre, sånn gameplay-messig, men jeg synes det virket bra også. Ja. Vi kan ta og snakke med deg nå, Helene. Hva er ditt inntrykk av dette her nå, som vi har fått sett Grim lide litt her nå i en time? Nei, altså, som jeg nevnte i begynnelsen, så hadde jeg ikke hørt noe om dette spillet. Så det ble snakket om at det var da en slags Dark Souls, men science fiction. Og fra det jeg kan se og høre fra Grims opplevelse, så virker det jo sånn. Så for de som liker den type spill, og sci-fi, så virker det jo kult. Ja. Da tar vi jo gå til deg, Jeanette. Hva har ditt inntrykk vært her? Jeg er jo litt glad i spill som har en veldig sånn klar historie. Sånn, dette er historien bak dette spillet, dette er motivasjonen til karakteren din. Så sånn sett er det kanskje ikke et spill som helt treffer det som jeg er interessert i da, men når det er sagt så liker jeg sci-fi, og jeg, det så litt gøyt ut. Ja, for meg selv så er jeg jo veldig glad i Dark Souls-spillene, men også gameplayet her er jo, som Grim sier, det virker mer tilgjengelig, liksom mer at det virker som om han hadde god kontroll på hva han gjorde, og han hadde, det var mer tilgivende på at du kunne ta deg et par dusk før du innser at oi, nå går alt sammen til helvete. Yep. Så det er jo veldig positivt. I tillegg så hadde du det pareringssystemet, det parerer venstre og høyre, og jeg er jo glad i For Honor, jeg er jo glad i Mordhau og de spillene som bruker denne mekanikken. Så det i seg selv er jo et selling point om at man føler at man har mer kontroll over sine defensive muligheter, ikke bare de offensive. Samtidig så er det et eller annet med estetikken som jeg ikke liker. Jeg er ikke så glad i denne type futuristisk sci-fi, der liksom fiendene bare er type mennesker med robotarmer og sånt. For meg er det veldig, veldig kjedelig. Jeg vil ha et eller annet mer. Altså er det for science fiction, så skal det være mer
out there når det kommer på hvordan ting ser ut. Altså, det må være mer virkelighetsfjernt for at jeg skal være interessert i science fiction uttrykk. Eventuelt så vil jeg foretrekke heller et fantasy uttrykk. Så jeg vet ikke. Gameplay så jo interessant ut, men... At hodet folk kan bli kuttet av, og at du har noen rare økser som egentlig er noen sverd, og så er det noen ledninger og sånt. Det i seg selv er ikke noen selling points for meg. Og spillet må jo helst... altså, gameplayet må stå for seg selv, men samtidig må det jo være noe rundt opplevelsen som gjør at man har lyst til å ta del i opplevelsen under gameplayet. Men vi kan jo ta og grase gjennom her. Om vi tar en yay-nay om dette er et spill vi tenker vi skal ta videre i vår egen private spillsamling og spille siden senere. Vi kan ta og begynne med deg, Grim. Yay or nay? Utenfor de spillene som vi allerede har spilt, tror jeg faktisk dette her er den sterkeste yay-en jeg kan gi, altså. Ja, såpass. Så dette er den spillopplevelsen du har likt best så langt? Ja, av de vi har allerede gått gjennom tidligere. Det er... gameplayet var... når jeg begynte å forstå litt mer på det, så liker jeg veldig godt den sakte metodiske greien med at du må... Altså den Dark Souls-saken, der du må liksom alltid du må vite hvordan de angriper, du må vite hva rekkevidde de har, sånn at du beveger deg utenfor og den slags. Og du kan parrye angrepene deres for å få ekstra tid til å så, slå tilbake, i tillegg til sånne moroe executions og den slags, så tror jeg dette her egentlig er ganske langt opp i min, om kanskje ikke direkte i min gata, så er det i hvert fall de strøk jeg der jeg bor. Ja, ok. Hva med deg, Helene? Hva er ditt, hva er din yay or nay? Personlig nay, sånn på generelt basis, yay. Altså, jeg tror det ser ut som det er et spill som jeg kunne anbefalt til andre som liker den type spill, så det virker bra sånn, men jeg kommer nok ikke til å ta opp kontrolleren på den der. Nei, da tar vi deg, Jeanette. Hva er yay or nay? Det blir nok en nei her også. Jeg er veldig enig med det som Helene sier, at for meg personlig er nok ikke det jeg ville ha spilt, men jeg kunne absolutt ha anbefalt det til andre som liker den type spill, for det ser jo gøy ut, og som Grim sier, at du har gøye sånne her kutt av hodet greiene, og det er veldig gøy. Så nei for meg personlig, men jeg for å gi anbefaling til andre. Ja, for min egen del selv så blir det nok nei, fordi jeg sier det med forbehold, fordi mye av denne opplevelsen tror jeg ligger i spillopplevelsen, altså hvordan det føles å spille. Og Grim har jo gitt dette en stor yay fordi han synes det var gøy å spille det. Jeg gir det nei fordi jeg ikke har fått opplevd spillingen selv, så klart. Men også fordi altså, estetikken i seg selv er ikke noe som snakker til meg på noe som helst måte. Og da er det vanskelig for meg å føle at dette er noe for meg. Men der har dere konklusjonen, altså. En veldig sterk yay for han som spiller, mens oss bedrevitere som sitter på reven og gjør ingenting, sier nei. Ta og døm det som dere selv vil. Det blir nok dessverre alt det vi har for i dag. Men planen er at vi skal gjøre denne strømmen hver torsdag, fra klokken cirka 2 til klokken cirka 3. Så hvis dere ikke allerede har gjort det, ta og trykk på følg, så dere får med dere når dette skjer. Og så snakkes vi neste gang. Ha det bra! Ha det bra! Ha det bra!